Nå over til Sandra Jensen, som fortsetter sin vandring i de mer aparte delene av befolkningen. Og nå er hun med på rollespill. Hei. Ja, da ser du har litt du også. Ja, de må jo ta for seg litt. Yes, de har litt skulde. Ja, nei, de gjør seg bra. De har skremt mange, disse. Ja, jeg kan tenke også. Skal vi ta det ute, eller? Ja. Ja. Takk. Ja. Du. Mm. Fortell meg, hva er et rollespill egentlig går ut på for deg? For meg så er det litt sånn at ikke bare være Anders, liksom. Sånn snill og hyggelig og snill mot dyr og barn og sånn. Så at man av og til kan ta fram kanskje litt enten mørkere sider i seg eller andre sider ved seg selv, eller bare være helt andre. Kanskje til og med ikke helt menneskelig. Men du flykter litt fra hverdagen? Ja, litt. Gjør det, av og til. For alle stort sett får utdelt et kompendium. Hvor det står historien til enten den verden du spiller i, eller den historiske epoken du er i. Og så hva som er tillatt i denne verden, om det finnes magi, om det finnes troll og vett. Spøkelser, ufor, om vi er på jorda eller om vi er i en helt annen verden. The universe is magic. Det var hun til Sandra du så, som er med en liten rolle i det innslaget der. Vi skal se mer til Sandra etterpå, men nå... Sandra har tittet inn i Oslos underliv, og nå har hun tatt for seg rollespill. Og vi får se hvordan det gikk. Når vi spiller live, så spiller vi veldig ofte langt unna folk, langt opp i skogen, for å unngå... Altså, når vi spiller, så prøver vi å leve oss inn i en annen tid, en annen verden, kanskje. Og da er det veldig ødeleggende om folk kommer gående med Bergans meis eller en sportsbarnevogn. Hvis noen trår over dine grenser, enten det er fysisk eller psykisk, hvis noen tar på steder som du ikke liker at de tar på. Du opplever kanskje ting, du møter på ting som du blir for redd, rett og slett. Da kan du si kutt. Og da stopper spillet helt. Altså, veldig mange bruker det som en sånn slags selvutvikling. Jeg er blitt kvitt veldig mye. Altså, jeg var kjempemørkredd før, for eksempel. Men nå er jeg ikke så mørkredd lenger. Nei. Sånn, nå har jeg liksom prøvd å være ute i skogen helt alene midt på natta. Så treffer man veldig mye folk. Får veldig, veldig masse gode venner. Og er man heldig som meg, så treffer man også kjæreste og gifter meg med henne i sommer. Da. Hvis dette ikke så ut som en fritidssyssel som tiltrakk deg, så kanskje du kan trekke inn i høstmørket sammen med din